Enda et lite kickseminar. I dag så tar vi for oss plan- og bygningsloven. Vi har med oss Line Bårdseng fra Riksantikvaren som skal snakke om det. Vi har endelig fått det på plass. Det har drøyd litt, men nå satser vi på at vi klarer å gjennomføre. Det eneste utfordringen vi har i dag er at Line har et litt ulumsk nett som truer med å svikte. Men skulle hun felle ut, så får vi i hvert fall gjort et opptak senere. Igjen så minner jeg på at alle som deltar som deltakere bør holde kamera og mikrofon mutet frem til vi kommer til spørsmålsrunden. Det er mulighet til å bruke chatten hvis dere har tilgang på den. Hvis ikke, så er det bare å sende meg en e-post eller melding eller noe sånt for å si fra. Da tror jeg Line skal få lov til å ta over. Vær så god. Ja, hallo. Ja, jeg jobber altså da hos Riksantikvaren. Er arkeolog av fagbakgrunn, men jobber mye med plan- og bygningsloven nå. Innsigelser. Vi får inn alle saker som faller politisk i fylkeskommunen. Eller som vi gir råd til kommunaldepartementet når saker kommer inn dit. Ellers jobber jeg med utviklingsnett, som er Riksantikvaren sin seminarrekke, og vi skal også nå litt, etter det Nordland har gjort, kjøre litt sånne webinarer hver annen uke fremover. Så da får man også følge med der. Men jeg tror vi går over på at jeg deler den presentasjonen jeg har laget. Der er den plan- og bygningsloven og kulturminner. Da satser jeg på at dere ser, hvis ikke så får du si fra, Kine. Ja, det ser godt. Da ser man det vi skal forholde oss til, et lite kulturminne som er fra Vingenfeltet. Veldig flott bergkunstfelt. Og så her har man kanskje noen kommunale planleggere som har mye vi skal ta hensyn til. Blant annet kulturminner. Og vi er jo fullt klar over at det er jo mye andre ting som kommunen er nødt til å forholde seg til. Illustrasjonen her, som dere ser, at det er en meningsløs plass å bygge ei kirke. Ja, kirke. Det er jo utgangspunktet sånn at den kirka sto jo der før kanskje veien kom. Men da er jo på en måte greia å klare å planlegge det her på en god måte. Og det som er med kommunen, at dere er jo utrolig sentrale i å være kulturminneforvalter gjennom plan- og bygningsloven. Det er dere som er første instans. Dere sitter i kommunen. Alle kulturminner er i en kommune. Og dere er de første som må forholde dere til det når dere skal gjøre planer. Om det er sånn som her, veier som skal planlegges, eller om det er sykehjem, om det er store, nå er det for eksempel vindkraftverk, eller steinbrudd, eller hva som helst. Så er det gjerne et kulturminne i nærheten som dere må ta stilling til. Det som er viktig, vi har jo mye saker rundt omkring, er å snakke med mye folk. Det her med at man har kunnskap om og en entusiasme for det med kulturminner. Og vi er helt klare over, selvfølgelig hos fylkeskommunen, hos Riksantikvaren, at kulturminner er ikke det de fleste har fremst i pannebrasken. I hvert fall ikke sånn i det daglige, og sånn er det. Men da må vi være gode på å formidle hvorfor er det viktig å ta hensyn til og ivareta kulturminner når utviklingen foregår rundt dem. Og så er det sånn gjerne at hvis man får kunnskap, så bare, sånn kunne vi gjort det. Man får gjerne en liten aha-opplevelse ved det. Og kunnskap i seg selv fører til et engasjement. Og forhåpentligvis da, at man tenker i forhold til det med bruk og vern. Og det med bruk er jo noe Riksantikvaren har sagt i mange år, at man vern gjennom bruk, at det er viktig. Men selvfølgelig ligger den gravhaugen der som ligger midt i veien for en trasé for en ny vei, for eksempel, så er det jo gjerne litt mer trælete. Men det er muligheter for å på en måte komme i land, og i kulturforvaltningen vil jeg påstå at de er ganske gode på det med kompromisser. At man er løsningsorientert. Plan- og bygningsloven er god. Den nye, den er ikke ny lenger, i 2008, kom jo da, og den gjør det mulig å ta vare på kulturminner. Så er det det å bruke de mulighetene som finnes i plan- og bygningsloven,
Og det med bærekraft er jo et viktig begrep, har jo vært det lenge, men er også det framover. Og da må man selvfølgelig se på hvilken kunnskap sitter man på i kommunen. Man må gjøre prioriteringer. Og så må man selvfølgelig velge virkemiddel i plan- og bygningsloven. Og dere jobber jo da med alt fra kommuneplaner ned til reguleringsplaner, områdeplaner, tenker arealformål, bestemmelser, hensynssoner, alt det her. Og alt det her gir muligheter for å ivareta kulturminner og åpne for utvikling. Og så finnes det selvfølgelig, sånn som dere ser på siden her, ulike typer veiledere. Vi har den største her er den veileder som vi hos Riksantikvaren har laget, som er på en måte rettet mot dere for å på en måte se hvilke muligheter det finnes. Hvordan kan man gjøre det, og hvordan skal man tolke, hvordan skal man tolke loven. Og så er det selvfølgelig ulike typer kulturminner. Det er jo litt forskjell fra kommuneplannivå til reguleringsplannivå i forhold til ulike hensynssoner. Og kulturminner har jo, altså automatisk fredet kulturminner, skal legges inn som en hensynssone D i plansystemet, og verneverdig som hensynssone C. Og når det gjelder da for eksempel den hensynssone C på kommuneplannivå, så er det kun retningslinjer. Men da har man andre muligheter. Du har generelle bestemmelser, og du har noe som heter bestemmelsesområder. Så vi har testet litt ut nå rundt omkring, og vi har hatt litt saker, for å se om ikke den kan hjelpe til å ta ivareta kulturminner på en bedre måte. Plannivået her, kommuneplan gir jo da overordnede føringer. Men det er klart, dere som jobber i kommunen skal jo ha med usannsynlig mye på de plankartene. Sånn at her må man på en måte prioritere, og det må jo dere gjøre i forhold til hva skal med på plankartet, og hva skal med i planen, og hvor detaljert kan man gå. Så det vil jo på en måte, det må jo dere alltid da vurdere. Og det er ikke alltid man avklarer jo ikke forholdet til kulturminner i en kommuneplan, men kulturminneforvaltningen skal jo gi tidlige og tydelige føringer på hva som finnes av kulturminner, og i forhold til deres planer, hva som eventuelt ser til å være en konflikt, og hva man kan justere på. Når man kommer ned på reguleringsplannivå, så vil jo selve avklaringen skje i forhold til automatisk fredet kulturminner, ved at det er der dispensasjonen eventuelt gis, eventuelt da med eller uten krav om arkeologisk undersøkelse. Så det er forskjell. De tegningen som jeg har brukt her er en som heter Geir Helgen. Han har jobbet mye i kulturforvaltningen. Han har på en måte, synes jeg, en god måte å se det på, i forhold til hvilke problemstillinger man står oppi. Her er det en som skal bygge hus, og så er det en som snakker varmt for kulturminner, og så er det penger i det, og i det hele tatt. Sånn at, og det vi ofte får selvfølgelig i kulturminneforvaltningen, er at det er vi på en måte som gjør at planer tar lang tid, eller at innsigelser kommer, og vi stopper alt. Men vi er på linje med alt annet av hensyn man skal ta i en kommune når man skal planlegge. Så vi må være med tidlig, og vi må være tidlig og tydelig, og vi må være med tidlig i planprosessen. Vi må være på, og kommunene må få oss med, og må være en god dialog. Det tror jeg hjelper mye. Det finnes ulike arealformer, hva et område kan brukes til, hvordan kombinerer vern og bruk, hvilke arealformer sikrer vern, hvilke sikrer ikke vern. Her er jeg illustrert ved det var en gang en gravhøv, hvor jeg er gravemaskin, sånn som man selvfølgelig ikke helst ser skjer, og skjelettet har egentlig bare gitt opp, og her travler da går det. Det er jo en måte vi selvfølgelig ikke ønsker det på, men jeg synes det er en god illustrasjon på det vi ikke ønsker. Men man kan ta hensyn til den gravhaven her, og kanskje gå rundt. Når det gjelder reguleringsbestemmelser, jeg går ikke sånn veldig, veldig inn i de ulike bestemmelsene nå. Jeg tenker nå gir vi et litt mer sånn overordnet grep i dag. Man har altså da arealformål, og så har man selvfølgelig selve reguleringsbestemmelser. Og i den loven nå fra 2008, så er det jo sånn at reguleringsbestemmelser på en måte går foran kartet. At det er utrolig viktig at reguleringsbestemmelser er veldig tydelig. Det må ikke være rom for tolkning. Det er sånn just med at hvis det er noe rom for tolkning, så vil det gjerne gå ikke i at da vektes det ikke på en måte for kulturminner, men heller da mot en type utvikling som kanskje ikke er så god for kulturminner. Så tidlig og tydelig og klare bestemmelser er utrolig viktig. Og det er jo ikke alltid lett. Så det ser vi jo også. Og vi har da en sånn eksempelsamling med bestemmelser til arealplaner.
for å ha gått gjennom masse og sett hva det som funker, hva funker kanskje ikke så godt, og hva for romslig, hva her, hvor det for mye tolkningsrom. Og hvis man helt tydelig på at for eksempel her skal det ikke rives, så må man skrive det. Altså her må man være veldig, veldig ryddig. Og så må det selvfølgelig, skal jo alltid henge sammen med plantekartet. Det ser vi ofte når vi får inn, eller ofte jo, vi ser det at det gjerne, det skjer mye på begge. Man sitter og finsliper på bestemmelser, og så sitter man med plantekartet, og så det ikke helt, alltid helt samsvar, så det må det jo selvfølgelig være. Og så har man det med hensoner, og det brukes jo mye på kulturminner. Og som det står her, at det styrer restriksjoner som gjelder, og hensyn som skal tas i et område. Og det vises med sosiokode på selve kartet. Og så det sånn at i forhold til kulturminner, så har vi hensynssoner C og D, som blir mye, mye brukt. Og C er da hensyn til verneverdige kulturminner. Som jeg nevnte i stad, som på kommuneplannivå kun har retningslinjer, men på reguleringsplannivå har bestemmelser. Men da kan man også for hensynssoner C kulturminner, altså verneverdige kulturminner, legge inn en generell bestemmelse, eller bruke et bestemmelsesområde. Da kan man få en god bestemmelse allerede på kommuneplannivå, og det kan være hensiktsmessig noen ganger. Mens hensynssoner det gjelder da automatisk freda kulturminner. Og de har bestemmelser på både kommuneplannivå og reguleringsplannivå. Og der også må det være gode og tydelige bestemmelser. Så tydelig som overhovedet mulig. Og så har vi selvfølgelig mulighetsutvidelse. Og det skal jo på en måte være siste mulighet. Hvis man har hatt en god dialog underveis, så kan man klare å rydde bort mye, og det skjer jo. Det er det vi ser. Det er jo mange planer i Norge i løpet av et år, og det er jo ikke mange av de som for eksempel går helt opp til kommunaldepartementet, og det er fordi de fleste løses mellom kommunen og fylkeskommunen, og det er en god ting. Men man skal også bruke det. Dette er et verktøy som skal brukes der det nødvendig. Når fag står på en måte mot hverandre, når planfaget står imot for eksempel kulturminneforvaltningen, og kulturminne, kulturmiljø, så må vi også gjøre jobben vår og reise innsigelse. Men det bør jo helst ikke komme veldig overraskende på. Det er jo veldig bra at man har på en måte skjønt at her planlegger vi noe som vi skjønner kan være i konflikt. Man skal på en måte, det skal ikke komme som grovt med kjæringa at det kommer en innsigelse ramlende inn. Men det et viktig redskap å bruke, og det, jeg putter en illustrasjon her fra Geir Helgen, som, for det kan jo sikkert føles sånn for kommuner når vi kommer med innsigelser, at det bare smeller hele saken og alt blir vondt og vanskelig, og ting tar tid, og det gjør det selvfølgelig. Men da har man også et system. Reiser man en innsigelse, så har man gjerne noen møter etterpå, og man har i hvert fall et innsigelsesmøte. Det alltid smart å ha. Og jeg har hatt rapporter flere saker hvor for eksempel Riksantikvaren kommer inn i en sak og tar over for en fylkeskommune, hvor den har falt politisk i fylkeskommunen, og vi får saken over til oss, og vi reiser innsigelse, og det ender med mekling. Og når man da først sitter der også, så får man på en måte beskjed om at er det mulig å løse det? Jeg satt en gang i et meklingsmøte i Hedmark med Sigbjørn Jonsson som fylkesmann, og da fikk vi klar beskjed av ham om at denne saken her skulle han ikke sende til departementet. Denne her måtte vi bli enige om, og så gikk den ut. Så satt vi og Vegvesenet att, og på en måte litt som sånn skoleunger, og over kartet, og klarte å bli enige. Vi flyttet denne brua noen meter, sånn at den tok mer hensyn til kulturminner, og veien kunne bygges. Sånn at de her meklingsmøtene viktig. Men noen ganger så blir man ikke enig der heller, og da det jo fylkesmann som sender saken videre til kommunal- og moderniseringsdepartementet, og med en anbefaling. Og så det da statsråden og departementet som tar den endelige avgjørelsen. Det som må vurderes underveis er jo da selvfølgelig verdien av de her kulturminnene. Har det nasjonal eller vesentlig regional verdi, interesse?
hvilke konsekvens får et eventuelt tiltak. Og samfunnsnytten selvfølgelig viktig, og det må vi også hos Riksantikvaren for eksempel vurdere. Og ikke minst finnes det alternative løsninger og avbøtende tiltak, og det viktig. Det muligheter for å justere litt, flytte litt, flytte en vei, ta en litt større sving, et eller annet, så kan det løse saker. Og så må man selvfølgelig til slutt ta en vurdering av fordeler og ulemper, og så må kommunen til slutt tenke hva viktigst for dekk, og så det dere må kjøre på. Og noen ganger så har man klart å bli enig, og den kan gå igjennom, eller det blir til at da fylkeskommunen eller Riksantikvaren reiser innsigelse. Det kan selvfølgelig også skje. Men da skal det ha vært etter at man har gått igjennom den her tankeprosessen og vurderingen. Jeg skal vise dere et eksempel her. Dette en sak jeg hadde oppe i Rissa, så dette ingen hemmelig sak. Dette en offentlig sak og avgjort i departementet. Her var det snakk om en fylkesvei som skulle bygges. Og dere ser her to gule striper. Og der var det to alternativer. Og et fjell på andre siden, og så på nedsiden der skal du ha en vei, så det ikke noe mulighet for alternativer. Men her var det. Skal vi se, nå hoppet det godt. Gjør du det? Ja, men siste fra du begynte å forklare situasjonen. Da skal jeg ta det om igjen, så får jeg håpe den bedrer seg den nettilgangen. Vi bare sier fra neste gang også, men da tar jeg den opp igjen. Her har vi Rissa, som i Trøndelag. En vei, fylkesvei, som skulle lages. Kommunen planla, og med to ulike alternativer. I midten her så ligger det som heter Reingård. Og det området her, det har vært registrert før. Jeg tar opp det. Gerhard Schøning var her i 1770-året, og han registrerte i det området bortover her 78 gravhøver. Og det som at nå blant annet de to som ligger her i rødt her, og som ligger da kloss inntil det ene alternativet for veien. Så ligger det en liten bauta her også. Det vi, fylkeskommunen, ville reise innsigelse her, men fikk ikke lov til det politisk, og da ble saken oversendt til oss, og det et vanlig system. Hvis den administrasjonen i fylket ikke får lov til å reise innsigelse, så skal vi ha den over og vurdere på selvstendig grunnlag om vi vil reise innsigelse. Og da for at vi skal reise innsigelse, så må det være nasjonale verdier på kulturminne. Det var det her. Vi tok over saken og reiste innsigelse, fordi vi mente at her burde man velge alt. Av gården, til tross for at det finnes stort gravfelt bortover hele her. Skal vi se, nå hakket det en gang til fra når du forklarte hvorfor man skulle velge trassere det. Ja. Nei, her mener vi på grunn av kulturminna, som ligger kloss inntil dette alternativet, så mener vi at man må velge alternativet på baksiden. Og det til tross for at vi ikke vet hva som kan dukke opp i bakken her, for her det ikke gjort noen registreringer. Sånn at her har vi på en måte, her ga vi på en måte en slags dispensasjon nesten i utgangspunktet for å ta hensyn til det området som her. Og her ser man, ikke sant, bortover her så alle de gravhøver som var kjent 78 gravhøver i rundt 1770. Her ser man resten av en, her ser man en fotgrøft. Og jeg tror kanskje man ser en fotgrøft på her også. Det her fotgrøft, det betyr at her oppe her har det stått en gravhøv. Så her var mye forskjønning. Så her mente vi, her må man velge alternativ på baksiden for å ta hensyn til det her. Sånn ser området ut. Nå står jeg, når jeg tar bildet her sånn, så står jeg midt i veien som de planla. Og de folka som står her, står også midt i veien, for her står jeg nå med ryggen rett mot gården. Så de ville da ha den fylkesveien mellom gravhøva og gården. Og vi mente at dette var et dårlig alternativ for opplevelsen av de gravhøva.
Og i tillegg her så fantes det en regional plan som kommunen hadde fått på høring, hvor nettopp disse gravhøva og dette området ble prioritert. Men det ser vi jo her. Dette er et eksempel på at ja, man kan si ja til en regional plan. Det ser fint ut at disse kulturminnene vil vi prioritere. Men så kommer det en plan i kommunen om en fylkesvei, og de ser noen andre hensyn som må tas, og så legger de allikevel en vei inntil. Men her ga ikke vi oss. Dette mente vi var et dårlig alternativ. Her ser dere det litt fra avstand. Rein gård ligger der. Her er gravhøva og bautaen. Og veien, her er det ikke mer enn 70-80 meter mellom. Og veien ville tatt 20 cirka meter. Og vi mener at det er for voldsomt. Her ser dere også fra, på en måte, litt sånn, fra utsikten ut mot Trondheimsleia, hvordan det ville sett ut med en vei imellom. Den gikk til departementet etter mye om og med. Og de var enige med oss. Det er jo ikke alltid departementet er enige med oss, og at kulturminner er det som vinner fram, det må vi si. Men her gjorde de det, og veien skulle flyttes. Men per i dag, dette her er en del år siden, per i dag 2020, så er veien ikke prioritert av kommunen. Så den her er ikke realisert enda. Men vi kan jo ikke gi oss for det i forhold til sånne saker. Vi må på en måte kjøre på og få en plan som vi kan stå ved i forhold til kulturminnehensyn. Når det gjelder oversikten over kulturminner, så finnes jo den i Askeladden. Det som er oppdatert i Norge, det er den nasjonale basen som vi har. I tillegg nå så jobber jo dere mye med kommuneplaner, med kulturminneplaner i kommunen. Det er helt supert, for det er en vanvittig god måte å bli kjent med kommunen sin på, hvilke kulturminner man har, hvilke kulturminner kommunen selv vil satse på, og hvilke man vil prioritere. Og den bevisstgjøringen som skjer gjennom en kulturminneplan mener jeg er helt uvurderlig. Og så finnes det selvfølgelig mye nye sånne metoder nå for å prioritere kulturminner, så jeg skal ta noen av det nå for å vise litt sånn hvilke muligheter finnes, og det er jo også da muligheter som vil komme planleggingen til gode når man skal bruke det som finnes av verktøy. Flyfoto er jo gammelt, det er jo ingen ny metode. Men her ser jeg for eksempel over Stiklestad Trøndelag ting som man ikke ser når man står på bakken. Her ser man at her på det jordet her er det på en måte det er mye spor i en vanlig åker, men her ser man at her er det ting som ikke er naturlig. Så her ser det som det kan være ulike typer gravhøver, både runde og ovale i det hele tatt. Så her ville det vært superspennende å fått en flateavdekking og sett hva som ligger under bakken. Men det må da fly over på et tidspunkt hvor det var en tørr sommer, hvor man da ser sporet så tydelig, er jo en supert hjelpemiddel selvfølgelig. Og så har man mer nyere ting, sånn som georadar. Man går over med tekniske hjelpemidler her, både på snø og ikke snø. Og her dukker opp ting. Dette her er jo et veldig, veldig aktuelt eksempel. Her er fra Gjellestad utenfor Halden. Og den georadaren tar opp det som ikke er noe ting i en åker. Det er det den på en måte måler. Den får opp det her, tegner det seg helt unormalt i en vanlig, på dyrka mark. Og her kom man jo fram til at dette her måtte være et skip, en gravhøv og et skip. Og på området ellers rundt her også, så er det pepra med flere gravhøver. Og en av Nord-Europas største gravhøver ligger også her ved Gjellestadhaugen. Den skal dere få se bildet av. Her tok man også da, for den her var så svært. Det er ikke ofte man finner så store skip. Så man tenkte, er dette her et vikingskip, eller er det ikke? Og man tok og gjorde en prøvesjakt igjennom, og klarte da å finne på en måte bunnen på den med treverk. Men man så også at her er det veldig, veldig dårlig bevaringsforhold. Så hvis man skal klare å bevare en del av det her, så må man gjøre utgravning. Og det er i gang nå. Den utgravningen varer til 13. november. Og dette her er bilder fra to uker siden nå. Og her ser dere, her står jeg på nesten midt i båten, og ser på en måte enten, ja, om det er foran her vi ser her. Men du ser tydelig vikingskipsavgrensninga, hvordan den ser ut. Her ser dere litt av området rundt,
For nå jo da den utgravningen i full gang, og det kalles da for Gjeldestadskipet. Og det som her et par dags dato med den store haugen her, det Gjeldhaugen. Den ble gravd ut, var det på 60-tallet, og på en måte gjenskapt etter det. Men den var så svær da i utgangspunktet. Her utgravningsområdet. Her ene delen av båten, og andre delen ligger borti der. Her det sønnen min som var så heldig å få være med. Her står han også midt i og ser, og her graver de seg nå sakte, men sikkert nedover. Det de finner, blant annet her fra gravningen, jo da man finner skipsnagler som ligger på rekke, sånn at det de kan klare å rekonstruere her, hele båtkonstruksjonen, og kan vise den i 3D når dette her ferdig. Den matjorda som ligger oppe på toppen her, den har de jo tatt av, og den ligger nå bevart i sånne høver rundt, som dere ser her, i høver, og som etter hvor de i rutemønster og et kjempesystem. Og der har vi hatt en dugnad nå, hvor jeg blant annet har vært med å solle, sånn at man sikker på at man ikke går glipp av noe funn som kan ligge i det øverste matjordlaget. Det jo det her laget som for eksempel metalldetektorfolk går og leter etter funn i. Så det man gjør da å spa opp den jorda her, opp i et soll, og så står man og spyler, så derfor så må man på en måte være kledd til det, og man står i en gjørmehaug. Det man ender med da et soll hvor man bare har jorda borte, og man har igjen da småstein og eventuelle funn. Og her lå det blant annet en jernfragment, og det her kan være da del rest av en båtnagle som har tilhørt det skipet. Så har man laserskanning eller LIDAR. Og det her noe som jobbes med hele veien nå, som skal være ferdigstilt ut på 2020 eller noe nå. Man måler med ulike punkter ned på bakken, og det kan være et stort hjelpemiddel. For det man ser her, her har man foretatt laserskanning LIDAR. Og da ser det sånn ut, og så må folk kunne klare å tolke det her, så dette her, og jeg ikke god på det, men det her, om det går opp eller ned, og hva det ser ut som om var naturlig, var ikke naturlig. Men her tror jeg de fleste kan se at her ser det ut som et eller annet veldig merkelig. Er det hustufter? De ligger jo veldig merkelig til, men sånn som det man ser herifra, og de arkeologer som da kan det, tenker at dette her må være et ringtun, som man ikke finner så ofte. Så skal jeg vise deg et bilde av hvordan det ser ut i dag. Altså dette jo sånn det ser ut, og det har, du har jo ikke sjans til å se det ringtunet, og kanskje heller ikke når du går i de områdene her. Da skulle du, så den her laserskanningen, LIDAR-skanningen, den er utrolig til hjelp i forhold til planleggingen. Også spesielt i skogsområder selvfølgelig, hvor man ikke har helt oversikten, man har ikke registrert der heller. Innmarka jo, der har det vært mange registreringer opp igjennom. Men utmarka, der trenger man fortsatt å tråle rundt. Men her sånn så får du et flott bilde, uten å måtte gå, sånn som jeg har gjort mye i min tid som arkeolog, gått og registrert kulturminner i skog, og har gått på beina da, alt og fram her, for å finne de tingene som de her nå ser supertydelig på et bilde. Og her det i forhold til grunnlag for planlegging. Her et område hvor man skal foregå ting, og de her ulike prikka, og hvite og blå, rød og blå, da kulturminner. Så har man kjørt over med brukt laserdata, og da det bildet litt mer peppra. Men da får du et mye mer riktig bilde av hva som faktisk finnes der. Og når du da kan du planlegge litt mer med utgangspunkt i det her også. At du kanskje ikke legger, si at dette her hadde vært skau da, at du kanskje ikke legger et hyttefelt opp i det her knallrøde feltet her. Ikke sant? Altså da må man prøve kanskje å legge det litt sånn der man ser at det er litt mindre funntomt. Så det her en sånn god, hvis man får en sånn god synergieffekt med nye metoder og med det man har av kunnskap om kulturminner og hva som behovet for kommunen, så tror jeg vi kan komme langt. Her har man de bildene jeg puttet på her, for å vise på en måte hva som kanskje ikke god planlegging. Øverst jo en gravhaug, og den har jo åpenbart vært her før de husene rundt har dukket opp. Her har man ikke vært våken nok, for klart her skal det i utgangspunktet være noen sikringssoner rundt den gravhaugen.
Nå ville det ikke vært tillatt med å ha hus altså inntil her, det ville ikke med den sinnssyke beliggenheten til den gravhaugen med det fjordsystemet bak. Men det er selvfølgelig en sinnssyk utsikt også for de husene, å ha den utsikten. Men de kunne kanskje vært trekt en god del lenger vekk. Og det å bruke den som parkeringsplass er jo kanskje heller ikke helt innenfor. Og den veien her også, som driver og har gnuret seg godt inntil og skjærer litt inn i, dette er ikke god planlegging. Og så har vi det eksempelet under her, som jeg også har tatt bilder fra. Det er fra Kristiansund. Og dette her er nesten et sånn ikonisk eksempel. At den her står igjen som på en sånn liten fjellknus, og det er ikke noe vei opp, så du for å komme opp til den inngangen her, så må du ha en stige. Sånn at enn så lenge så står den der, nå skal Toen bygge et hotell på baksiden her, som er koblet til det her, og det skjer ting her, men og det blir noen parkeringsgreier i det hele tatt, så ja, om det blir noe mer tilgang til det, om det kan brukes inn på sikt, og sånn, det får man se på. Men for å unngå kanskje sånne ting, så er det med god planlegging viktig, og da mener jeg helt seriøst at det med god dialog hele veien med kulturminneforvaltningen og med fylkeskommunen er supersmart. Og at man selvfølgelig får oversikt over sine kulturminner gjennom å lage bare det er mye gjort. Man tar jo ikke alt med en kulturminneplan, for det, er jo, det går ikke. Så dere må jo velge, når man lager kulturminneplan, så må man velge hva man på en måte prioriterer i en kulturminneplan. Og hva er det som er særegent ved ens egen kommune? Hva er særegent til området? Hvilke kulturminner er det som er spesielle? Ikke sant? Og da er det kanskje det man på en måte fokuserer på. Og så kommer det i tillegg selvfølgelig det som er automatisk fredet, som man har oversikt over allerede i Askeladden og sånne ting. Og så er det den der bevisstgjøringen som jeg mener gjøres via kulturminneplanen, som er helt super og helt uvurderlig. Og så er det det å klare sammen, tror jeg. Tenke, ok, her har vi kulturminner, vi trenger her et eller annet tiltak. Hva kan vi gjøre? Hva må til for at vi skal få lov til det her? Hva er greia? Og så må man selvfølgelig prioritere. Sånn er det. Det må man gjøre. Men jeg tror med justeringer og litt sånn kompromissinngåelse så kan mye gjøres. Og det viktigste med planen da er at det er forutsigbart for alle. At det er forutsigbart for kulturminneforvaltningen, som har det ansvaret vi skal ta i forhold til kulturminner. Men kommunen skal jo kunne planlegge for fremtiden, hvilke behov som finnes. Og tiltakshavere skal jo kunne få det her veldig tydelig. Se på planer og si, ok, her er det noen hensynssoner som vi må holde oss litt unna, men her er det et område som ikke har det, og som vi ser til at dette kan brukes, så kan sette det som næringsareal, for eksempel. Jeg så, nå hørte jeg på nyheten her, for om dagen, dette her Valmuseet, som skulle, hvor, ja, nå var det, nå husker jeg ikke hvor det var den, men der var det dukket opp en gårdshaug, og det er et valmuseum som var planlagt lenge, og det er en sak som sikkert får mer omtale, hvor skal den gårdshaugen stoppe det valmuseet, eller kan man flytte litt på museet, eller ja, hva vil skje? Men derfor så er tidlig og tydelig er helt superviktig for alle. Så jeg mener at dette er det siste bildet mitt. Hva er på en måte god planlegging? Her er det eksemplifisert ved noen fine tegninger av Geir Helgen igjen. Fortida, ja, her satt det en og lagde en helleristning. Satt og knakket på et berg. Det har hatt en viktig betydning, for dette har det ikke gjort uten videre den gangen. Men så skjer utviklingen. Det kom biler og det slike, og da er det ikke det i midten her vi ønsker. Vi ønsker jo ikke at den veien skal mose rett over det bergkunstfeltet. Men det vi heller ser for oss er helt til høyre her, at vi kan få begge deler. Det blir vei, men den kan kanskje legges sånn at du kan oppleve kulturminnet, og at kulturminnet bevares fortsatt for noen generasjoner som kommer etter oss. For selv om folk ikke har kulturminner sånn helt fremst i pannebrasken hele tiden, det har jeg forståelse for og absolutt respekt for. Men jeg tror vi blir fattigere hvis vi ikke tar vare på kulturminner, og at vi ikke har noen gamle hus, noen ting som på en måte, og det trenger ikke være de vakreste husene, det skal ikke være de vakreste kulturminner vi bare skal ta vare på, men det er liksom de bredden av kulturminner. Og at man får nok, at man formidler det på en god måte, sånn at vi skjønner hva er det vi har rundt oss. Og det gjelder alt fra unge folk. Jeg er opptatt av barn og unge, at de skal på en måte få en opplevelse av hva det er de har rundt seg, og at det finnes noe. Og helt opp til eldre og alle sammen.
Så det mitt ønske fremover selvfølgelig, at vi skal i en ideell verden, så tar vi hensyn til både utvikling og til gruppetubene, men jeg tror vi skal kunne klare det hvis vi gjør det på en god måte. Det var det jeg tenkte å si noe om. Ja, kjempefint. Er det da noen som har noen spørsmål? Ikke sånn utgangspunktet. Det bare å hive den i chatten, eller eventuelt bare slå på lyd hvis dere har noe dere har lyst til å komme med. Mens dere tenker, så tenkte jeg skulle spørre et lite spørsmål selv. Skal vi se om jeg får meg selv til å vise seg her. Det en spennende tanke. Der ja. Altså, du sier at det veldig viktig at man kommer tidlig inn i disse prosessene. Og det ser vi jo absolutt det er sant og en fordel. Har du noen tanker rundt hvordan de som setter med kulturminneplanene i kommunen og gjerne ikke setter på planavdelingen, hvordan de kan få en god dialog og få planavdelingen til å skjønne at kulturminneplanen faktisk er viktig og nyttig for dem? Ja, du har hatt noen hokus pokus der, for håpet hadde jo vært at de på plan også skjønner det sånn rent instinktivt, fordi problemet deres er jo hvis de ikke tar hensyn og ikke får det her inn med en gang, så forpurrer det planen. Det er ikke sant, planen vil ta lengre tid, det vil bli litt sånn att og fram, og det blir mye konflikter som man kunne ha unngått. Så jeg tror det, og når vi også skal ha på en måte, vi driver informasjon, så er vi nødt til å på en måte prøve å få med på en måte både der det er delt, både plan og kultur, at vi på en måte er gode på å få de samlet da, med en gang. Så at det er kanskje noe fylkeskommunen også tenker på hvis man har noen møter med en kommune eller et eller annet, at man er veldig god på å klare å si at dette her er ikke bare for kulturminnedelen i en kommune. Dette her er like viktig, og nesten like viktig er å ha med seg plan, fordi på kultur de har det på en måte fremst i pannebrasken, men det er det de andre ikke har. Og så en annen ting som viktig er jo det å få politikere også til å skjønne verdien av det, for det tror jeg superviktig, og politikere de skifter jo seg ut ganske sånn, ja, noen sitter jo lenge, men det er en 4-års syklus i utgangspunktet, og det å få nye politikere, og de politikere som sitter i kommunen, det er jo oss, det er jo sånne som oss, som tar på seg sånne verv, og det er jo helt supert at folk gjør det, sånn, demokrati er jo helt supert der, men jeg skjønner jo også at de kommer med ulike bakgrunner. Noen kan masse om kulturminner, noen har knapt hørt om det, og de skal sitte og avgjøre planer som er ganske sånn intrikate. Bare det å lese et plankart og bestemmelser og skjønne hva det er de faktisk sier ja eller nei til, det er ikke så lett. Så jeg tror det å treffe politikere her er også utrolig viktig. At de blir informerer politikere, at kommunen gjør det, tar en prat med politikere og sier, som hører her, nå kommer en sak, den her er litt vanskelig, sånn og sånn, ikke sant? At man må bevisstgjøre den bevisstgjøringen så tidlig som mulig, da. Og så blir man selvfølgelig aldri helt enig. Politikere har sin agenda. De skal velges igjen om 4 år, ikke sant? Helst. Og vil gjerne sette noen spor. Altså, det er mye som spiller inn der. Men hvis man har gode argumenter å kjøre på det, og er litt samkjørt da, ikke minst fra plan og kultur, så ja, det var et langt svar på et vanskelig spørsmål. Jo, men det er det. Altså, det er jo det du er inne på. Dette med å få dem til å skjønne det, faktisk ha en dialog. Om den kanskje ikke er så god i utgangspunktet, så kan man i hvert fall begynne en plass. For man ser jo ofte at, altså, det, og det er jo det kommunen viser at de sliter med, er jo at de ikke har fått forståelse for at kulturminnene er viktig, og at kulturminneplanen er viktig. Og så gjorde, hvis vi snur på den da, altså en ting er å få dem til å skjønne at det er viktig, men hvordan kan kommunene forsikre at den planen de lager er nyttig for planavdelingen? Altså, hva må inn i den planen før den faktisk er matnyttig, og ikke bare et sånt sammensurium av gode tanker og intensjoner? Nei, for jeg tror jeg nevnte litt i stedet det med forutsigbarhet. Altså, for hvis kommunen har gjort den jobben og gått igjennom, på en måte, det tar jo litt tid her, det er en prosess man går igjennom da, man kan få en oversikt over sine kulturminner, og så må du velge ut noen og si, vet du hva, dette her sier vi er viktigst, vi har andre kulturminner, men, og da er det noe med å få planen til å skjønne at liksom, når de da skal lage, når det kommer nye planer, eller ivrige tiltakshavere som har knallgode ideer, at hvor man legger det,
er smart da, at å lage en kulturminneplan, bare for å lage noe leggende skuff, har ingen nytteverdi. Den må brukes, det må bli en handlingsplan, ja. Ikke sant, som kan gjenspeile seg i andre plan. At man ser, ok, neste gang man rullerer kommuneplan, så har man en kulturminneplan som bakgrunn, og sier at da legger vi ikke hytteområdet her. Hvis dette her er et flott seterlandskap med ditten og datten av kulturminner, så, eller andre at blir utsiktet framover, at du tar et valg. Men sånn som vi så med den Rissa-saken jeg hadde, der var det ikke en kulturminneplan, men allikevel der var det en regionalplan som pekte på kulturminner. Så litt sånn, men til tross for det, at kommunen hadde fått den inn og gitt sitt høringssvar, og ja, fint og flott, men når den veien skulle planlegges, så var det ikke så viktig å ta hensyn til det. Da var det glemt. Og det er, så dette gjentar jo vi til det kjedsommelige når vi kommer ut også, ikke sant, og tar over saker, at dette her har dere vært klar over. De kulturminnene her er ikke nye. De har løgget her i 1000 år, de, eller lenger, ikke sant? Sånn at dette her, ja, så at man på en måte, det hjelper ikke å lukke øya heller og ha på seg skylapper for planleggere, ikke sant? Ja. Eller politikere. De må forholde seg til verden rundt, og vi, på en måte, som, da snakker jeg vi som fra kulturminneforvaltningen, må jo også innse at utviklingen skjer. Og vi skal også tenke samfunnsnytte, ikke sant? Vi må sitte og vekte. Jeg hadde en vanskelig sak her nå som på en måte kommer til å sannsynligvis ende i departementet, det vet vi ikke enda, men vi har sendt en innsigelse mot et steinbrudd av hensyn til et vanvittig flott kulturminneområde. Og klart, da er jo samfunnsnytten en helt viktig del som vil bli vekta, men vi mener at til tross for at selvfølgelig et steinbrudd kan gi arbeidsplasser og sånne ting, så mener vi at hensynet der nå var tålegrensen nådd for kulturminner i det området, at her kunne ikke vi annet enn å si at dette er uakseptabelt. Ja. Så får vi se hva eventuelt departementet sier til det, men det er jo, samfunnsnytte er jo også noe vi må ta inn over oss, selvfølgelig. Ja. Det skal ikke være status quo, vi mener ikke at kulturminner skal ligge der alene som sånne troner alene, for det har ingen nytte, ikke sant? Så vi er tross at vi har beina på jorda, men det, selv om noen kanskje mener at vi er liksom, at det er veldig svevende det vi driver noen ganger, og at vi sier at det er, og spesielt det når vi sier at det er skjemmende. Det er et litt sånn vanskelig begrep i kulturminneforvaltningen, og folk må skjønne det, for det, der vil det bli en viss, det er ikke alltid helt objektivt. Mener vi at bygdeborg er skjemmende for nei, bygdeborg, at et boligområde er skjemmende for bygdeborgen. Så med det med formidling, derfor mener jeg vi kan aldri bli gode nok på det. Forklare, skape forståelse for hvorfor vi må gjøre den jobben vi gjør, og si nei når vi gjør det. Der har vi en lang vei å gå, men vi, så lenge vi er bevisst på det, så kan det hjelpe. Ja. Altså, det kan jo være en idé, for kulturminneplanen skal jo inneholde en i tillegg til en oversikt og en intensjon, så skal det jo inneholde en handlingsdel, altså plan. Og da kan det jo, sånn som du sier, altså dette med å legge inn formidling og en viss kommunikasjon ut mot både politikere og planavdelingen om hva kulturminnen er og hva planen er og hvordan man prioriterer. Det kanskje kan være verdt å ha med i en sånn fremtidsplan, ja. Rett og slett. Det tror jeg er smart. Ja. Er det noen andre som føler behov for å heve stemmen? Jeg vet at ikke alle dere har tilgang på chatten, men det skal være mulig å slå av muting og bruke stemmen, eller bare sende meg en e-post eller sånn. Det er stille, men det er noen øyeblikker likevel. Jeg vet aldri. ja. Nei, det som slår meg i hvert fall med disse planene, er det at det er ofte nytteverdien som forsvinner. Det er den man ikke klarer å få kommunisert. Kommunene møter ofte, i hvert fall de representantene som jeg snakker med i kommunene, de møter ofte utfordringer i forhold til planavdelingen, ikke ser verdien av arbeidet de gjør. De ser ikke verdien av å bruke sine egne ressurser på det arbeidet. Og selv de tingene som de har lovpålagte plikter og sånt, har de ofte problemer med å få gehør for at
faktisk, ja. Men det du sier jo at, og det jo riktig det, at hvis de tar hensyn tidlig, så sparer det dem tid og penger senere. Ja, det er ressursbesparende for plan å være på høgge i forhold til de planene her som lages. Fordi ja. De unngår omveier. Ja, nettopp. Så det kanskje det beste argumentet dere kan gi. det sparer dere penger å bruke penger nu. Ja, ja, rett og slett. Det sparer dere å lytte og være med andre. Jeg mener de kulturminneplanene, for det må jeg si at det, den jobben som er gjort rundt omkring av kommunen har jo vært utrolig bra. Og det er lagt ned mye ressurser. Det er mye frivillig jobbing i det hele tatt som ligger her i tillegg. Så det lille vi har bidratt med fra Riksantikvaren er på en måte en del av det. Så det må man på en måte ikke, her har man lagt grobunn for noe som er godt da. Ja. Så det er det å klare å på en måte få ut nytten av det, enda ja. Bedre. Ja. Nei, det er mye bra å bygge videre på. Da det stille nok til at jeg tror vi avslutter. Tusen takk, det har vært kjempefint å ha deg med. Jeg tror det er noen nyttige argumenter som kommer frem, og kanskje litt forståelse rundt når vi faktisk, både vi og Riksantikvaren, kommer inn. Og ja, når det kan være greit for planen faktisk å ha vært litt med på det. Ja. Rett og slett. Mm. Yes. Da sier vi tusen takk, og så slår jeg av opptaket, og så ser jeg dere neste uke. Tusen takk. Lykke til!